Hva dette? Dette en jente. Hva dette? Dette en blomst. Hvilken farge blomsten? Blomsten rosa. Dette en rosa blomst? Ja, dette en rosa blomst. Hvor mange blomster det? Det to blomster. Hva dette? Dette hår. Hvilken farge håret? Håret brunt. Hva har jenta i håret? Jenta har blomster i håret. Hva dette? Dette en and. Hvilken farge anden? Anden gul. Hva dette? Dette en hatt. Hvilken farge hatten? Hatten hvit og blå. Hva har anden på seg? Anden har på seg en hvit og blå hatt. Hva dette? Dette et badekar. Hvor sitter jenta? Jenta sitter i badekaret. Hvor sitter anden? Anden sitter på badekaret. Hva dette? Dette en papirbåt. Hvilken farge papirbåten? Papirbåten grønn. Hva holder jenta? Jenta holder en grønn papirbåt. Hva dette? Dette en papirbåt. Papirbåten gul eller grønn? Papirbåten gul. Hvilken farge papirbåten? Papirbåten lilla. Dette en gul papirbåt? Nei, dette en grønn papirbåt. Dette ikke en gul papirbåt. Dette en grønn papirbåt. Hvor mange lilla papirbåter det? Det tre lilla papirbåter. Hvor mange gule papirbåter det? Det en gul papirbåt. Hvor mange grønne papirbåter det? Det to grønne papirbåter. Hva gjør jenta? Jenta tar et bad. Dette en jente. Dette en rosa blomst. Dette hår. Jenta har to rosa blomster i håret. Dette en gul and. Dette en hvit og blå hatt. Anden har på seg en hvit og blå hatt. Dette et badekar. Jenta sitter i badekaret. Anden sitter på badekaret. Dette en grønn papirbåt. Det to grønne papirbåter. Det en gul papirbåt. Det tre lilla papirbåter. Jenta holder en grønn papirbåt.